God dagen. Du, jeg var i butikken i dag, og så kom jeg over denne her. Og tenkte at den vil jeg jo i hvert fall ikke kjøpe, men så endte jeg med å kjøpe den. Og dette her da, altså Litago med smak av cookie dough. Og han altså sukkerfri i tillegg. Så da står kua på en deigklump, og der står det da deig og meg. Ordspill, rett og slett, da. Det var morsomt. Og litt av morsomt at det står i en haug med deig. Så det var iallfall morsomt for meg, da. Kan dette bli bra? Nå skal jeg prøve. Det er jo ikke bare forbeina som står i en deig av cookie. Bak beina òg. Han er brun. Ingen overraskelse. Gode aromaer. Er ikke så fyldige. Sjokolade. Ja, lukter sjokolade. Litt cookie. Dough. Ja, litt så kokoslukt òg. Han var ikke bedre i glass. Denne her kan du bare drikke rett av kartongen. Altså, han glir jo ned. Så jeg skal ikke være helt vanskelig heller. Kjøper jeg den igjen? Nei. Men ja, la oss si ternekast 3 av 6. Det skal han få. Svake treer. Så er det gjort. Meig og deig.